litt mer enn det det gjorde på de siste løperne. Må du ikke skremme oss, Lars? Nei, jeg bare tenker høyt her. Kjetil i gang. Det jo en fantastisk prestasjon. Bare det å komme tilbake så tett etter dette fallet, eller dette hoppet han hadde i utfor, da han altså tapte bronseplassen med 600-dels sekund, så Kjetil i gang. Krysser vi fingrene for nordmannen. Dette kan du greie, Kjetil. Ja, sto i hvert fall trygt og godt over venstre skia si. Det jo venstre kne som problemet. Og løypa den kan han selvsagt i hodet etter bestikkelsen. Satser alt her, Kjetil. Han går tett på portene. Ja, så har vi Rossi Hoffmann fra Schweiz som vi skal sammenligne med da. Hele Norge følger deg nå. 37-47 på Hoffmann, og Kjetil til passering på 37-12. Han 35 sekund foran Hoffmann. Det bra, Kjetil. Bare krype sammen nå, flat ut skia. Bare være myk og fin i dette lette partiet, og så skal du komme fint inn bakfra, inn i disse 4-5 avgjørende svingene gjennom mineralvannsvingen. Hvilken idrettsmann, Kjetil André Aamodt? Jan Øker! Han halv sekunder foran. Han halv sekunder foran. Han over halvveis i løypa. Han treffer fint inn der. Litt langt ned der. Stå over yttersida di, Kjetil. Det bra, Kjetil André. Ja da! Ingen sekk her. Og til passering så han 36 foran. Og så det bare resten igjen, Kjetil. Og gikk rett på der. Hoppet litt skjevt, litt bakpå. Betyr ikke all verden. Det som betyr nå disse to svingene som kommer nå. Det ingenting som biter på Kjetil André Aamodt. Litt langt ned! Ja, men han kjører for sin tredje gullmedalje i Super-G. 1.30,98 skal han... Kom igjen, Kjetil! 1.30! Ja! 1.30,65! Og Kjetil André Aamodt til topps! Jeg så imponert, Kjetil! Til topps her i Borgata. Han overtar ledelsen fra Ambrose Hoffmann. Kjetil, dette var fantastisk stort. Han har altså 19 medaljer fra tidligere i mesterskapssammenheng. Og Herman Mayer i gang. Den eneste som kan ta fra oss gullgleden i dag. Er tidlig til passering her, men det ikke tidlig nok. Han 35 bak Kjetil. Jeg tror faktisk at dette ikke kommer til å gå, Lars. Ja, litt for langt ned der, Herman. Men han råsterk. Kjemper seg tilbake på sporet. 35 bak i stedet, altså. Har god linje her nå, Herman. Ja, til passering. Litt legger ned en Kjetil, og han har tapt. Han har halvsekundet bak. Et tiendel sekund til, og han har halvsekundet bak Kjetil André Aamodt, som sannsynligvis tar sin tredje olympiske gullmedalje i Super-G og sin fjerde total, for han har jo også et kombinasjonsgull. Men Herman avslutter sterkt her. Han gjør det, men tar du Kjetil da? 1.30, 1.29, 1.30. Nei! Han klarte ikke! Han greier det ikke! Kjetil er olympisk mester igjen! Kjetil har vunnet igjen! Kjetil André Aamodt! Hvordan? Hva du laget av, Kjetil? Dette helt fantastisk. Jeg tror nok at av alle de medaljene som han har vunnet, så noe av det som kommer til å glede ham mest selv også. Han er jo laget av stål, da. Stålmann Kjetil André Aamodt. Ja, snakk om å være best når det gjelder.